Jerry Knudson, presentert som ny keepertrener i Kvikk Halden. Kan du begynne med å kanskje fortelle litt om deg selv, for de som ikke kjenner deg? Ja, keepertrener, vært i 1992, ja, eller slutten av 80-tallet. Så vært i Lillestrøm, Kongsvinger, Fredrikstad, Moss, Vålerenga, damelandslaget i Norge, damelandslaget i Kanada, var i Fredrikstad de siste 6 årene. Var vel på dags med et nytt bytte, og var her i fjor. Vi begynte med 1 dag, så var det 2 dager, så var det 3 dager, og nå blir det 40% stilling her, og gleder meg sinnssykt. Hva vil jobben gå ut på i Kvikk Halden? Det er å få keeperne bedre, skolere dem, tenke hva de skal gjøre under kamp, forberede seg, kjøre egen trening, ikke bare komme på trening for å trene, utan bli bedre hele tiden. Utvikle dem som i spillforståelse, en del av laget. En god keeper gjør at spissene blir veldig gode, for de kan ikke bare skyte og tro at det blir mål, for nå må de bli enda bedre. Hjelpe til med forsvarsspillet, for de skal jo dirigere, de ser jo ofte hva som kan skje. Det er de som ser hele banen. Så det gjelder å få dem å ikke se på bollen mens vi er i anfall, utan der bollen er motståndernes spillere, så vi kan ta ut deres kontringer og overganger mot oss tidligere. Du var her litt i fjor. Hva vet du om keepersituasjonen i Halden by? Ja, det jeg har sett her, så var det veldig bra ungdomskeeper. Det er mange som har talentet, men det er en lang vei fra å ha talent til å bli god. For det går fortere og fortere, og man må ha tempo, eksplosivitet, spilleforståelse ikke minst. Hvem skal man ta ut, hvilken zone skal det stå i? Det er det som jeg kan forhåpentligvis hjelpe til med. Men talentene finnes her, men vi har sett mange talenter, og når du kommer 18-19-20 år og ikke jobber videre, så forsvinner talentet, for du er nødt til å jobbe hele tiden. Men jeg synes det ser veldig bra ut. Du er engasjert av Kvikk Halden nå, men du er også åpen for å hjelpe de andre klubbene i byen. Kan du fortelle mer om det? Ja, vi har snakket med Nils nå, at om det er tiden passer, om Berg, Tistedalen eller Id, om de har løst at jeg skal stikke innom for å hjelpe til, så kan de gjerne ta kontakt, så kan vi få til et eller annet. For vi må jo få fram keepere ifrån Halden, så kan vi hjelpe dem å bli bedre der, så får vi bedre spisser der, bedre forsvarsspillere, blir hele Halden-fotballen enda bedre, det alle vil. Vi vil jo at Kvikk Halden er jo første lag her da, men vi trenger bedre lag overalt for at fotballen skal vekse. Og får vi gode keepere overalt, så blir alle bedre. Så det tilbudet står øppet. Når starter du? Starter sannsynligvis neste uke med kamper og for å se på treninger. Så får vi se hvem som kommer hit, og ingenting er avklart. Så det blir vel en par dager, halvannen, 2 uker nå i desember, og så kjører vi igång på nyttåret.